Nei. Ja. Fantastisk. Oi, oi, oi. Se på deg. Nå er det våres tur å ha fin forbindelse. Ut for et sånt, og så ikke blir rett og slett. Det er langt ned. Men de tre til vei igjen. Det er ikke så mye i veien. Her er det kommet igjen. Og så kommer den svære fossen. Se på dette, venner. Da kjører vi straks inn i den andre vendetunnelen. Gjør klar fotoapparatet. Når vi kommer ut av tunnelen befinner vi oss på Kyllingbru. About to enter the second turning tunnel.